Ja, med denne flotte frelsesarmé-marsjen så vil vi ønske dere alle sammen hjertelig velkommen. Og det fantastisk å se bedehuset i Skudeneshavn smikkfullt, og dette har vi virkelig gledet oss til. Så nå håper jeg at vi skal få en flott stund sammen her. Dere ser vi har kledd oss i vår aller flotteste stas i dag. Hvite kjorter, det ikke hver dag vi har det. Det når man gjør at han gir bursdag, da pleier vi å kle oss i hvite kjorter. Ja, ellers ikke. Så dette en feststund for oss. Og så vi klar. Han Jakob har finpusset hornet sitt. Han Kåre har trimmet opp bassfoten. Han Gerhard har renset alle munnspillet. Kissen har funnet brillene sine. Eller kanskje det er som har funnet de. Og Jon Vegli har hostet og harket oss ferdig hele morgenen, så nå vi skikkelig klar til å være sammen med dere. Mange har savnet en sånn samling på bedehuset i Skudefestivalen. Og det hadde vi lyst til å gjøre noe med. Og derfor var det fantastisk hyggelig at du tok imot invitasjonen og ville være sammen med oss i dag. At det skulle bli så fullt med folk, det hadde vi faktisk ikke trodd. Så det var en oppmuntring for oss. Og så er det jo ekstra hyggelig da å kunne ønske velkommen til de som sitter på benkene fremme her. Det er Molly og Oddny. Milly! Der ser du. Milly! Oddny og Svein Jarl. For nå ønsker dere hjertelig velkommen. Oh.
Takk skal du ha. Yeah.
kan ikke åpne øynene eller reise lamme år. Men jeg vet en mann som har. Han var